vi på vei dit, Gro Palmer. Nei, det ikke. Vi på vei til Vestlandet. Ja. På roadtrip! Det den spesielle styrpissa. Er det mat? Det mat. Hva dette for? Tror det en bil. Så en av de beste spørsmålene som utlendinger stiller norske til sånne turiststeder, er når er det dere skruer på fossene? Unnskyld, vet du hvor vi kan finne lengstølvattnet?